Her kommer den nye Monster Jam Transforming Hauler. Forvandles til et lekesett. Kommer med den eksklusive El Toro Loco. Stable tønner til et kappløp. Kjør gjennom tønnene. Lag stunt der du vil. Dalmatian Donuts. Bakugan Wheelie. Great Digger Backflip. Forvandle tilbake til en lastebil. Nye Monster Jam Transforming Hauler. Andre biler selges separat.